caramba, como dicen, pues, cojo joder aquí, pues claro, ¿eh? Smaller up the balls, absolutely. Ja, det var veldig bra. Fin video det. Det er veldig fin video. Passet til sangen veldig bra. Ja, ja, ja. Men det... Nei, det er akkurat det. Du ser det en gang, og så... Jeg føler at da har du lyst til å se det igjen, og bare være det. Ja, ja, det er gul det. Det er veldig kult å holde litt på. Kan jeg skrekke med det, har du jo? Ja, ja. Det er gul å ha det, altså. Ja. Det er en ting jeg stusset på. Ja. Kan godt hende at det er riktig, altså, men du ser... Kultstatusskiltet en gang før det, før det brenner opp, eller brenner tilbake igjen. Jeg lurte på om det var bedre å liksom ikke røpe. Det er liksom vittig bare, ja. Jeg skjønner nå, men... Var det, du tenkte på det? Er det en bagatell? Det er en bagatell, men det er kanskje litt gøy, for det er veldig gøy sånn skilt, eller hva du nå skal kalle det. Det er fordi at tanken bak det var det at... Jeg begynte med den scenen der man sitter i det rommet med den der mikrofonen. Og så kommer det mer og mer, så vil jeg fylle på flere og flere steder. Ja, ja. Sånn at du fikk en utvikling. Ja, det synes jeg. Og hvis ikke jeg hadde gjort det, så hadde det kanskje blitt mye tammere, tror jeg. Hvordan tenker du på tida? Føler du, har du brukt mye tid på den? Jeg har ikke... I forhold til de andre? Siden Terje er bare en person i verden, så er det mye enklere. Enn hvis du skal samarbeide med 4-5 stykker. Ja. Og så lenge vi kjenner hverandre såpass godt, så føler jeg at det var veldig enkelt å få til de tingene vi skulle. Mm. Det føltes sånn i hvert fall. Det var helt smertefritt. Ja, for det er... Jeg visste jo før hva jeg har hatt lyst til. Ikke sant? Ja. Så det funket helt fint. Ja. Ja, men det er... For det her er en video som jeg har brukt så lang tid som jeg hadde liksom håpet jeg kunne bruke på hvert prosjekt. Ja. Vi har brukt... Var det to eller tre dager vi spilte inn på? I ganske radio. Ja, det var sånn to-tre timer. Det var en gang vi måtte gjøre om igjen, ja. Ja. Men animasjonene, hvordan fikk du de? Har du levert de liksom? Ja, for meg ferdig. Tok jeg de et bilde for bilde. Og du måtte det? Ja. Ja. Og så satte jeg det bare sammen og så. Ja. Jeg legger hele lyden på i bakgrunnen selv. Sett lys. Om du vet. Sånn. Cola boksen skal få æren av reklamen på Coca-Cola, altså. Det gikk aldri godt på egen hånd. Men du spiller den på i bakgrunnen. Jeg kommer til å stå her. Ja, men det blir nok kjempe. Vinket til noe venner. Ja, vinket. Hva synes du når du har akkurat sett det ferdige resultatet? Nei, jeg har nettopp sett det, ja. Ja, og hva synes du? Jeg er kjempefornøyd. Jeg er overrasket over hvor bra det ble. Ja. Men det er en del sånne animasjoner her, det er du som gjør. Det er det mest man har lagt, ja. Ja, det er fordi du driver og tegner og gjør en del fra før? Jeg har jo to ting. Jeg driver både med musikk og kunst. Mm. Så jeg prøver å sammenføye de to delene av karrieren. Ja, så dette er... Nå har de to grenene dine møttes på en måte i musikkbilen? Ja, og mer skal det bli. Ja. Forhåpentligvis. Mm. Men det er, altså, dere har jo laget et sånt uttrykk her med, det er litt sånn skranglete omgivelser, håper jeg å si. Passer det med sånn som du hadde tenkt? Ja, utrolig nok så ble veldig mye av det akkurat som jeg hadde visualisert det. Det er nesten mystisk. Men det kan si, det er snakk om en sånn slags, jeg pleier å kalle det for litt sånn Tom Waits-estetikk. Mm. Med litt sånn... Søppel og ja, litt sånn røft, litt rock'n'roll. At de skal ikke være for helt, og da blir det dirty. Ja. Jeg må bare ha... Kan ikke dere bare sitte og se på filmen? Sitte og se?
Ja, det helt nødvendig. Hva er det? Nytt i hele kampanjen?